ça fait un tas. Ok. Arrête. D'accord, c'est pas grave. Jag har aldrig varit borta därför. Jag har aldrig klättrat. Jag får inte pusta. Jo. Fy fan. Nej, det här ska jag göra. Samma med jag slår mig eller inte. Jag ska upp. Olav! Hur ska jag klara det då? Där hade du bra tak med vänster ben. Melina viser vei. Det føles jo veldig trygt. Jeg ser på det som min oppgave å få Melina helskinnet opp. Du må komme deg inn til fjellveggen. Du må ikke være så langt unna. Du må tettere på fjellet. Du må elske fjellet. Kom, få fjeset og kroppen og trynet inntil. Og så finner du, løfter du opp venstre ben og får det ut på kanten og tar tak. Det gjør du nå. Jeg har sett den dokumentaren Free Solo, og det... Det så ikke akkurat sånn ut. Jeg skjønner liksom ikke hvordan jeg skal klare det her. Det ser ut som et barn som husker i barnehagen, liksom. Ja, hvordan skal jeg klatre her, da? Jeg klarer ikke det her, altså. Jeg må puste. Ja. Takk. Jeg tenker at det her er helt jævlig. Hva er det jeg byr meg ut på? Altså, fy faen, ass. Melina bestemmer seg for å la Jon og de andre gå før henne, men vi prøver igjen senere. Faen! Jeg må gråte. Jeg synes jeg skal dø. Hva skal jeg gjøre nå? Nei, men jeg klarer ikke det her. Det er lov å ta seg litt pause. Du er dritsterk. Jeg er livredd. Jeg kan ikke være med. Nei, ikke. Ikke for deg. Så, nå kan du bare ta og flytte beinene ditt. Kjempebra, og så setter du de andre beina på den fire du skal være oppe. Ja, men jeg kommer meg opp. Veldig bra. Og da ser du at du kjører en fin sånn. Åh, jeg rister. Jeg vil gråte igjen. Stopp. Nei. Er du begått mot? Melina? Nei, jeg er livredd. Jeg er så sur, jeg. Nei, jeg orker ikke å klatre mer. Kom igjen.